I dagliglivet ser man ofte at det er varmt når noe har en høy temperatur. Dette gjelder ikke i fysikken. I denne sekvensen skal vi gå gjennom hvordan begrepet varme brukes i fysikken. Prinsippene vi her skal gå gjennom er viktige for å forstå hvordan en varmepumpe fungerer. Varme er en overføring av termisk energi fra en gjenstand til en annen. Varmen går alltid fra områder med høyere temperatur til områder med lavere temperatur. Energioverføringen foregår helt til de to gjenstandene har samme temperatur. En gjenstand har altså ikke varme, men den kan overføre varme til gjenstander med lavere temperatur. Temperatur er et mål for hvor mye termisk energi et stoff har. Den termiske energien er den kinetiske energien, eller bevegelsesenergien, til molekylene i stoffet. Stor bevegelse av molekylene betyr mye termisk energi, som igjen betyr høy temperatur. Indre energi er en betegnelse på energien som ligger lagret i stoffet. Det er termisk energi og kjemisk energi. Kjemisk energi er energien som ligger lagret i bindinger mellom molekylene og atomene. Varmeoverføring vil alltid øke den indre energien i stoffet som mottar varmen. Men det finnes tilfeller hvor dette ikke går til å øke den termiske energien, altså bevegelsene av molekylene. For eksempel kan varmeoverføringen føre til at gjenstanden endrer form, slik som når man smelter is. Dette fenomenet kalles faseoverganger. Ved såkalte faseoverganger vil energien som blir overført som varme, gå til å bryte eller danne bindinger mellom molekyler. Det er vanlig å snakke om tre faser: fast stoff, væske og gass. En faseovergang betyr at stoffet går fra å være for eksempel fast til å bli en væske, altså smelting. For å vise bedre hva vi mener, skal vi ta et eksempel. Vi har is med en temperatur på minus 10 grader Celsius. I faste stoffer som is er molekylene ordnet, og hvert molekyl har sin faste plass. Hold musen over isen for å se en illustrasjon av molekylene. Vi skrur på plata. Nå går den tilførte energien til å øke bevegelsen av molekylene i isen, og dermed øker temperaturen. Når temperaturen når 0 grader, stopper temperaturøkningen. Her går den tilførte varmen til å bryte noen av bindingene mellom vannmolekylene i isen. Temperaturen hvor smeltingen starter, blir kalt smeltepunktet. 0 grader Celsius er vannets smeltepunkt. Dette er en faseovergang. Isen går over til vann. Molekylene beveger seg friere i vann enn i is. Når all isen er smeltet, begynner temperaturen igjen å øke. Den øker til vi når 100 grader. Her begynner vannet å koke. Vi sier at vannets kokepunkt er 100 grader Celsius. Dette er enda en faseovergang. Her brytes resten av bindingene mellom vannmolekylene. I en gass er molekylene frigjorte og beveger seg fritt i rommet. Etter at vannet har fordampet, vil temperaturen i dampen fortsette å stige. Hold musa over grafen for å se en forstørret utgave. For en gjenstand som avgir energi, vil det gå motsatt vei. Når vi legger vann i fryseren, vil temperaturen først synke til 0 grader, og så vil det gjennomgå en faseovergang. Det fryser til is, og deretter vil isen kunne fortsette å bli kaldere. Vannets frysepunkt er 0 grader Celsius.
Dette den samme temperaturen som smeltepunktet lå på. Det ikke mulig å senke temperaturen til under minus 273 grader Celsius. Dette kalles det absolutte nullpunkt.